Hei og velkommen til Teknologipolitikk med LEARN. Jeg Silvia Seres, og gjesten min i dag Unn Kristin Olsen, som leder i Parat. Velkommen. Tusen takk, og tusen takk for at jeg får lov å være med. Det har jeg gledet meg til. Ja, men så hyggelig, Unn Kristin. Vi gleder oss veldig til å høre hva du tenker som en relativt ny forbundsleder om de langsiktige mulighetene, både for hva skal jeg si, Norge, men også for den fagforeningen du representerer, eller kanskje det heter forbundet du representerer. Ja, vi liker å kalle oss en arbeidstakerorganisasjon, men kjært barn har mange navn. Ja, det var litt av et spørsmål du stilte. Ja, muligheter, det ser vi alltid. Og vi tror nok også at i den spesielle situasjonen som landet har stått i nå siden mars, også vil gi oss muligheter til å komme styrket ut på andre siden. Noen jobber vil nok forsvinne, noen arbeidsplasser vil bli borte, men vi tror nok at det vil skapes nye arbeidsplasser, og kanskje vi også må se på at arbeidslivet må organiseres litt annerledes fremover enn det vi har vært vant med. Det har vi opplevd veldig mange nå, med at folk ble sendt på hjemmekontor, mens andre de måtte stå ute i feltet og kjempe. Så mulighetene er store. Ja, nei, jeg tenker at dette med at de jobbene vi skal ha, det de jobbene vi skaper, er et kjempeviktig på en måte politisk ikke dilemma, for jeg ser ikke noe dilemma i det, annet enn at liksom, la oss komme i gang og finne ut av hvordan gjør vi dette her på en måte som best for flest, ikke sant? Vi kommer tilbake til saken. Men før vi snakker om på en måte den nye omstillingspolitikken på lang sikt, så håper jeg vi kan snakke litt om deg. Kunne du si kort hvem du er, og hvorfor har du verdens beste jobb? Ja, det kan jeg. Jeg var så heldig å bli valgt som nestleder i Parat her på landsmøtet vårt i 2018, og under ledelse av Vegard Einan, som etter kort tid, litt rundt et halvt år, ble statssekretær, og dermed så fikk jeg kastet ledervervet i fanget, og det vil jo si at jeg øverste tillitsvalgt i Parat. Og det var med litt skrekk på blandet fryd. Jeg hadde håpet jeg skulle få litt lengre opplæringstid enn bare en prøvetid, men det har gått strålende bra. Vi har mange dyktige ansatte, mange dyktige tillitsvalgte og medlemmer som heier og vil at vi skal lykkes. Så jeg føler meg utrolig heldig som får lov å gå på jobb hver dag og gjøre det som jeg brenner for. Det å få bidra til trepartssamarbeidet, bidra til et bedre samfunns- og arbeidsliv i Norge. Så ja, jeg føler meg heldig. Men si litt også personlig. Hvor er du fra, og på en måte, hvordan lever du livet ditt når du ikke jobber? Jeg er fra Bergen, som sikkert veldig mange vil høre. Der er jeg født og oppvokst, og har jobbet storparten av livet mitt. Studerte litt på Statens sikkerhetshøgskole i Haugesund. Men stort sett så har jeg bodd i Bergen. Nå tilbringer jeg de meste parten av dagene mine i Oslo. Men det fungerer veldig bra. Jeg liker Oslo. Det er en fin by. Mye artig å se her. Fritid, ja. Den er jo blitt betraktelig mindre i dette vervet, for det er jo ikke akkurat en 8-4-jobb. Men samtidig så sier jeg det at jeg er jo så heldig å ha hobbyen min som jobb. Men når jeg har litt helt fri, så liker jeg å være sammen med venner, med barna mine. Jeg liker å spise god mat, bake, drikke litt vin, og rett og slett og prøver alltid å få tid til å lese en bok eller to i løpet av en måned. Ja, men det virker som om du klarer å holde den balansen da, mellom liv og arbeidsliv. Og det tror jeg ganske viktig også i forhold til å være en rollemodell, ikke sant, til medlemmer og jeg har lyst til å spørre deg også litt mer om Parat. Altså, kan ikke du fortelle oss litt om
Hva er Parat, og hvem er medlemmer i Parat? Ja. Jo, vi er en arbeidstakerorganisasjon, og vi organiserer bredt i hele arbeidslivet. Vi representerer alle fire sektorene vi har, altså både privat, offentlig, der det er stat og kommune, og Spekter. Vi har ca. 41 000 medlemmer, og de aller fleste, eller den største, er privat sektor, men vi er også ganske stor i statlig sektor. Vi er store innenfor luftfarten, og vi har utrolig mange virksomheter i privat sektor, blant annet innenfor byggvare, industri. Ja, listen er lang. Jeg skal ikke ramse opp alle her, for det vil nesten ta for lang tid. Men vi er jo med å påvirke til visjonen vår heter vi skal skape en enda bedre arbeidsdag for våre medlemmer. Og når vi har valgt å bruke ordet enda bedre, så er det fordi at de aller fleste norske arbeidstakere har det godt på arbeidsplassen sin. Men så vil vi bidra til at de skal få det enda bedre. Du, kan ikke du si også litt om altså jeg vet ikke, Parat en gammel arbeidstakerorganisasjon, eller? Ja, vi har røtter tilbake til helt til slutten av 1800-tallet. Men Parat har blitt til, og vi ble opprettet i 2005, og du kan si det at vi er med i hovedorganisasjonen YS. Og Parat har blitt til opp gjennom tidene etter sammenslåing av flere forbund. Så nå sist i 2005 så var det PRIFO og det som den gang het 2FO som slo seg sammen til å bli Parat. Akkurat. Kult. Hva ville du si egentlig om deg i den der lederrollen, hvis det er mulig å reflektere over det? Hvordan ønsker du å bidra på din unike måte? Nei, jeg tror at det jeg ønsker å bidra med å ta Parat inn i fremtiden, påvirke det til det fremtidige arbeidslivet. Jeg ønsker at vi i Parat skal være åpne og nysgjerrige. Vi skal stille både kritiske, men også relevante spørsmål og sette relevante saker på dagsorden, også politisk. Mm. Så tenke litt modige og lange tanker, høres det ut som? Ja, det tror jeg er viktig. Selvfølgelig så er jo det sånn at mange av de sakene vi håndterer til dagen, det er jo saker som gjelder her og nå og for enkeltmedlemmer. Men meg som leder, jeg skal ha det overordnede blikket. Jeg skal se på hele organisasjonen og være med og påvirke og, politisk, samfunnsmessig, men også ivareta helheten av organisasjonen. Så er det de ansatte og advokatene og forhandlerne våre som tar seg av den daglige opp til det enkelte medlem. Men jeg tror det er viktig at vi har visjoner og ser også fremover at vi er med når ting skjer og ikke står igjen på perrongen når toget går. Mm. Jeg har lyst til å spørre deg også litt om det valget du tok. Også, du er en utdannet økonom og har en del annen utdanning også. Hvordan bestemte du deg da fra å gå og være en, hva skal jeg si, en utøvende økonom da, i en bank eller bedrift til å være tillitsvalgt på heltid? Ja, nå har det seg sånn at når jeg var ferdig å studere, så ble jeg ansatt i politiet til å jobbe med det som heter namnsaker, eller som heter innenfor den sivile rettspleien, som det nå heter. Så jeg ble ansatt som namnsmann på et lite lensmannskontor. Og det var jo spennende. Og så gikk ikke det så lang tid før jeg fikk en brosjyre om å melde meg inn i en fagforening, og så gjorde jeg det. Og så ble jeg ganske raskt invitert på kurs, og så hadde jeg en veldig fin lensmann som sa til meg at alt som du får av kurs og opplæring gjennom fagforeningen, det må du slå til på, for det er ikke vi så flinke å gi her i denne etaten. Så det begynte å pirre nysgjerrigheten min, og siden den gang så har jeg drevet på si av full jobb med tillitsverv, både på sentralt, lokalt og fylkesnivå. Så
Så det var det som gjorde at jeg følte at jobben min ble hel. Altså jeg fikk lov å drive på med det som jeg gjorde i politiet, som ikke alltid bare var positive oppgaver når man gjør inngripen i andres liv, men så var det dette her med å kunne få lov å påvirke og gjøre det til det bedre på den andre siden. Så det har fungert veldig bra. Jeg anser meg selv som heldig som har fått lov å drive på med begge deler. Så bra. Har du noen forbilder? Noen som inspirerer deg som leder? Ja, jeg har det. Men jeg synes det vanskelig å nevne navnet, for det at det veldig situasjonsbetinget. Men jeg blir veldig inspirert av folk som målbevisste og realistiske. Og vet hva de vil, men ikke bruker innflytelsen eller makten eller posisjonen sin til å tråkke på folk, men å se folk på det de uavhengig av utdannelse, bakgrunn, jobb. Så det tenker jeg, det en leveregel som i hvert fall jeg prøver å ta med meg. Så jeg tenker det kan være godt for oss alle. Kristin, kan jeg også spørre deg om du kunne anbefale noe godt lesestoff? Vi pleier å be gjestene gi en liten inspirasjonsgave til våre lyttere. Noe du har lest eller sett nylig som du vil anbefale? Ja, det kan jeg gjøre. Og da må jeg først og fremst få lov å anbefale den fantastiske, flotte nyhetskanalen vi selv har her i Parat, som heter Parat 24. Der finner man mange gode, interessante artikler om hva det skulle være innenfor norsk arbeidsliv og til dels også samfunnsliv. Når det gjelder litt mer sånn skjønnhetslitteratur, så må jeg si det at jeg har egentlig forelsket meg litt i hun som står bak det som har blitt denne suksessserien Normal People. Hun, nå må jeg bare se hva hun heter, Sally Rooney. Hun skriver på en intelligent måte, og nå har jeg lest to bøker av henne, og det er nesten sånn at det blir litt trist når de ferdige. Det sånn jeg kunne tenkt meg 100 sider til. Men det lett lest, men samtidig så skriver hun på en fin, akademisk, ung måte, og hun jo bare i slutten av 20-årene. Så det vil jeg anbefale. Ellers så leste jeg også en bok som gjorde et godt inntrykk på meg her, og det var Sommerlys av han, jeg har lest litt mye islandsk litteratur i det siste, men Sommerlys av han Stefansson, det må jeg si, den var nesten sånn at man får tårer i øynene over, der vil du bare vite mer. Og det er sånne type bøker som jeg liker, når de griper deg nesten fra første side, og så har ikke du lyst til at det skal ta slutt, da har du hatt en fantastisk leseropplevelse. Ja, nei, men nå har vi fått noen veldig gode innspill, tusen takk. Da tror jeg at jeg har lyst til å begynne å snakke litt om disse nye digitale dilemmaer. Og det er seks hovedoverskrifter som vi har her. Det er data som nasjonal ressurs, algoritmer som etter hvert styrer samfunnet vårt, og Norges unike muligheter. Det er liksom de tre første, og så går de neste tre på de nye jobbene, livslang læring og regulering som stimulerer vår innovasjon. Og det er sånn at det blir fort liksom litt for mange temaer for en samtale. Jeg tenker at det er naturlig at vi snakker litt om de nye jobbene. Og så forteller du meg hva mer vi skal snakke om. Hva tenker du? Altså, vi har sagt at de nye jobbene, eller de jobbene vi skal ha, det er de jobbene vi skaper. Men hva må vi gjøre da, både som arbeidsgivere og arbeidstakere, for å komme i en sånn situasjon? Ja, jeg kommer jo fort litt inn på det med livslang læring for å også kunne svare på dette punktet. Men det er jo viktig at det som regjeringen og myndighetene bevilger av penger i statsbudsjettet, at alt må jo være med innovasjon i bakgrunnen. For det er noe en gang sånn at skal vi utvikle oss, så må vi også være innovative som samfunn. Og nå er jo vi heldige her i Norge, fordi at vi er jo et kompetansesamfunn. Altså den største nasjonalskatten, vil jo jeg påstå, som Norge har, det er jo det at vi har en så høyt utdannet og kompetent befolkning.
Men akkurat hva som skal bli morgendagens nye jobber, det er vanskelig å si. Men vi har med oss fra det oljeeventyret som Norge har hatt de siste 50 årene, så er vi blitt utrolig flinke på teknologi. Og den tror jeg vi må endre til, for det grønne skiftet vil komme. Men jeg tror vi må endre oss litt til å tenke at vi må, i Norge har vi også alltid vært opptatt av hav og havbruk. Det har vært en viktig ressurs for oss alltid, for at Norge skulle faktisk ha overlevd som nasjon i enkelte tider også. Så jeg tror vi må tenke nytt. Plankton, alger, havkraft, bølgekraft, vindkraft. Det er nok der vi må sitte inn ressursene for å se morgendagens arbeidsliv. Utrolig kult egentlig. Det ene er at du vil at vi skal kreve innovasjon som en del av offentlig styring, særlig når det er finansielle insentiver. Det andre er at du snakker om at vi skal gå fra oljefondet til på en måte kompetansefondet når vi tenker på vår virkelige skatt. Og det tredje er dette med at kanskje vi skal tørre å si at Norge er såpass annerledes, og spesielt og nisjeland, da, at vi kan... I stedet for å snakke om det grønne skiftet som hele verden, snakker om det smarte blåe skiftet. Hvor vi har noen unike forutsetninger da. Ja, og jeg tror nok at det er viktig at vi også i Norge snakker om det grønne skiftet, for det vil nok komme, og vi må bli mer miljøbevisste. Og her i Parat så har vi et slags mantra om at vi skal bidra til å overlate kloden i ikke verre tilstand enn det forgjengerne gjorde til oss. Men veldig ofte så ser vi og får høre at arbeidsplasser kan komme i konflikt med ny teknologi og den biten. Vi tror nok at langsiktige målsettinger innenfor det grønne skiftet vil være det beste. Jeg synes det er veldig spennende også, for vi snakker veldig mye om de nye grønne arbeidsplasser, men det du sier at det er et underliggende hygienefaktor. Kanskje kunne Norge være også fokusert på de smarte, blåe arbeidsplasser. Igjen som en del av på en måte... Også bærekraft dreier seg ikke bare om klima. Den har 16 andre mål i seg. Ja, og det tror jeg er viktig. Og da kan vi gjerne kalle det det blå. For jeg tror det er viktig. Og jeg tror at veldig mange hadde vi sagt før oljeeventyret startet i Norge at vi skulle bli de fremste teknologer innenfor olje og semikk, så tror jeg veldig mange hadde tenkt det lille samfunnet der oppe, så det var enda færre mennesker enn det vi er i dag. Ja, ja, det må de bare tro mer på. Men vi klarte det. Og jeg tenker at det er de verdiene der på det som vi skapte den gang, de må vi også ta med oss inn i for eksempel havforskning, vindkraft, og også for de fremtidige arbeidsplassene som vi faktisk ikke har greid å sette navn på i dag, men som vil komme det. Så må vi gjøre det. Og da er vi avhengig av at vi fremdeles fremstår som et kompetent, høyt utdannet samfunn. Og så kan det høres ut som jeg mener at absolutt alle skal være høyt utdannede. Det mener jeg ikke. For min del så er det viktig at alle skal få en fot inn på arbeidslivet. Men jeg mener at det ene utelukker ikke det andre. Det er også veldig spennende å snakke litt om hva mener du er relevant kunnskap for fremtiden? For altså, jeg mener for eksempel at det vi trenger er en måte å oppgradere oss på mange felt. Altså en slags fagbrev, men da i mange nye teknologier hvor vi skal bli kloke og kompetente brukere, ikke nødvendigvis utviklere på alt. Ja, og det, der tror jeg du er inne på noe. Nå er jo det mange som sier det at Norge lider litt av en mastersyke, at det er nesten det eneste som gjelder, det er å få seg en masterutdannelse. Og så vet vi det at veldig mange ikke er rigget for å ta en masterutdannelse, men jeg tror ikke at det ene utelukker det andre. Jeg tror at vi også kommer i fremtiden til å trenge mange praktikere. Men det vi må være, så vi som arbeidstakerorganisasjon, men samfunnet og arbeidslivet og myndighetene som ellers også må gjøre, det er å behandle dette med likeverd.
jeg vil gjerne ha et likeverdsbegrep inn i dette her mellom de teoretikerne og praktikerne. For det vi har opplevd litt, det at man ikke blir like mye verdsatt som praktiker i dag, som gjerne som en teoretiker. Og der synes jeg vi alle har en jobb å gjøre, for vi skal ha plass til alle, og vi må ikke være med å skape en fremtid der vi gir rom for utenforskap av noen som helst arbeidstakere. Men ikke sant? Det eneste, tenker jeg, som da forutsetningen, det at man har en vilje og mot da, til å fortsette å bygge denne relevansen sin, og da vi borte i livslang læring. Fordi en ting den utdanningen vi får når vi ungdom og i starten av arbeidslivet. Men så går vi i en verden hvor jeg tror at jobbene våre kommer til å endre seg, selv om vi ikke endrer stillingstittelen vår. Og den eneste måten å fortsette å være god i den jobben, det å lære seg nye ting. Og ikke alt skjer kanskje på jobb. Og så hva tenker du rundt livslang læring for alle? Jeg synes at livslang læring som begrep veldig bra, men veldig ofte i dag så føler jeg at det brukes litt som moteord. Altså bare har virksomhetene, har myndighetene fokus på livslang læring, så skjer det noe. Det gjør jo det absolutt ikke. Det må handlinger, det må finansieringen, for det som du sier, vi blir avhengig av å omstille oss. Tempoet fremover i omstillingene vil gå mye raskere enn det vi har vært vant til, og de foran oss har vært vant til. Men det vi vet at så å si all kompetanseheving som skjer, det skjer på arbeidsplassen. Så må vi finne, Markussen-utvalget, de sa noe lurt om at det må være rom for både å arbeide og utdanne seg når du i arbeidslivet. Og det tror jeg også på at det blir viktig. Folk må få lov å utdanne seg når de står i arbeidet. For det ikke alle som har kapasitet eller økonomi til å, eller ønske for den saks skyld, å ta permisjon for å utdanne seg. Og så tror jeg vi må se på noe utdannelse og kompetanseheving som noe mye mer enn bare det å ta eksamener. Vi lærer hele livet, det gjør vi. Vi lærer ved å sitte i et borettslagsstyre, være trenere for barna våre. Altså, vi lærer på mange arenaer i livet, men arbeidslivet, der vil nok endringene være veldig mer omskiftelige fremover. Så må vi få på plass en finansieringsordning, for det kan ikke være sånn at dette skal bare være myndighetenes ansvar, eller bare arbeidsgivers ansvar, eller oss som arbeidstakerorganisasjoners ansvar. Det må være et felles ansvar. Og så er den enkelte av oss, vi vil også måtte være ansvarlige for å kunne legge til rette for at vi selv skal kunne ta kompetanseheving og ønske det. Men det jeg hører deg, jeg synes forresten den der frasen om at vi avhengig av å ville å kunne omstille oss for fremtiden, veldig fin. For jeg tror det altså vi kan la være å gjøre det, men det blir ikke spesielt god strategi. Det en sånn nydelig sitat som sier at du kan enten beskytte fremtiden fra fortiden, eller fortiden fra fremtiden, men ikke begge deler samtidig. Og det er vanskelig, for vi jo glad i fortiden vår, men vi må bli enda gladere i fremtiden vår. Og det du sier at vi trenger å forstå at fremtiden kommer til å kreve disse uformelle studiepoeng, ikke sant? Vi må finne måter å insentivisere folk på uten at det nødvendigvis resulterer i en diplom fra liksom, godkjente steder nødvendigvis. Og så må vi også sørge for at finansieringen fordeles rettferdig mellom samfunn, arbeidsgiver og arbeidstaker. Ja, det tror jeg vil være et suksesskriterie om man hadde fått det til. Da ville alt blitt så mye lettere, og så hadde det nok også vært sånn at når vi lærer for det, altså vi er jo veldig, altså vi stoler veldig på myndigheten, vi har et høyt tillitssamfunn her i Norge, sånn at når vi lærer oss til at når du har begynt i en jobb, så er ikke det dermed sikret lenger at de skal være og jobbe med akkurat det du har sagt ja til for evig fremtid.
den vil nok, den tankegangen tar nok ikke de unge med seg inn i arbeidslivet i dag, men kanskje de i min generasjon og generasjonen før der gjorde det. Det kan ikke skje, for da stopper vi opp. Da stopper også Norge som nasjon opp. Og stopper Norge som nasjon opp, så har ikke vi det velferdssamfunnet som vi har skapt, og det demokratiet som vi har skapt her i Norge, som vi ofte kaller den norske modellen eller den nordiske modellen. Så jeg tror det blir veldig viktig at vi legger til rette for kompetanseheving på arbeidsplassene og i arbeidslivet. At det blir en større og større grad av arbeidsdagen til den enkelte. Virksomhetene vil også være helt avhengige av dette, for hvis de går ut på det, altså hvis arbeidskraften eller arbeidstakerne deres går ut på dato, så går virksomhetene til slutt ut på dato også. Mm. Så jeg tror nok at vi må bli mer bevisste, og så må det være opp til hele samfunnet å få dette til. Det kan ikke legges på folk som enkeltindivid. Da tror vi vil mislykkes. Men du, vi snakker så mye om strukturkapitalen vår, og dere er en del av den, ikke sant? Den der flotte norske modellen. Men vi burde også snakke da om humankapital og kunnskapskapital. Altså litt sånn uavhengig av maktforholdene, så ønsker vi å bygge kunnskap hos alle. Ja. Ja, og jeg tror at det også vil rett og slett fremtvinge seg mer også fremover i tiden at man har en humankapital i Norge. Og vi hører jo på de store festtalene, så sies jo det fra alle i det offentlige rom at det er menneskene i Norge som er vår største og beste investering og kapital og vår nasjonalskatt. Og det mener jeg absolutt også at det er. Men vi skal jo heller ikke skimse av at det at vi har disse oljefondene og disse pengene på bok hjelper oss gjennom kriser som for eksempel covid-19 nå har gjort, som gjør at vi kommer mye bedre og styrket ut av det enn mange andre land i verden. Og det har jo den norske modellen og det at vi er vant med at politikere, arbeidsgivere og arbeidstakere, at vi alle har et ansvar for å drifte samfunnet, og at i hvert fall arbeidstakerne også har en stemme inn og får sin del av verdiskapningen, både i virksomhetene, men også i landet. Og det tror jeg er viktig. Og så lurer jeg på, jeg spurte deg også om du har noen posisjoner på dette med liksom algoritmer som skaper smarte byer og smart samfunn. Og der hadde du en veldig spennende refleksjon som jeg har lyst til å be deg utdype, og det er dette her med at hvis vi tror at alle sånne vanskelige svar skal kunne besvares med på en måte en tallanalyse og et talsvar, så er vi vel egentlig tilbake til sovjetmodellen. Ja. Ja, og det er litt fordi at jeg tror ikke at alt kan beregnes ned, og jeg tror heller ikke at vi kan ha et samfunn som bare skal fungere ut ifra matematiske formler eller eksakte tall. For det er nå en gang sånn at de aller fleste av oss, vi styres også av andre impulser og utvikler oss ut ifra av at vi har følelser, vi får impulser fra andre, vi blir vi begynner å sammenligne oss med andre og alt dette her, så det tror jeg ikke. Men samtidig så tror jeg at algoritmer og det matematiske systemet og teknologien fremover vil være med å underbygge, som gjør at man kanskje kan lettere se om strategier lykkes, om det er riktige målbarometere vi setter opp på den biten. Så det er ikke sånn at jeg er negativ og tenker at det var prøvd ut under Sovjetunionen, det funket ikke. Men jeg tror ikke at et samfunn og arbeidsliv kan styres ens alene av algoritmer og den systemer. Det tror jeg ikke. Du, jeg har lyst til å spørre deg siste spørsmål fra denne bolken, og det dreier seg om hvordan utvikler vi en regulering som stimulerer innovasjon? Hva tenker du der? Ja, hva tenker jeg der? Jeg tror nok at vi må ha inn i
som jeg innledningsvis sa, så må det inn i alle bevilgninger som gjøres gjennom statsbudsjettet, så må nok det legges til at det skal inn til innovasjon, forskning, den biten. Vi må nok se at også virksomheter, både i privat og statlig sektor, må ha det med. Men samtidig så er det sånn at vi som en demokratisk arbeidstakerorganisasjon, vi er jo for reguleringer på en side, men samtidig så ønsker vi også at det er de vanlige mekanismene som skal gjøre at vi utvikler samfunnet med påvirkning og den biten. Men det blir viktig, altså regimet, det kan ikke være sånn at det bare pålegger og gir enormt mye målstyring. Det må, for å få en fornuftig og fremtidsrettet drift, så er du avhengig av å ha et handlingsrom også. Så fleksibilitet? Ja, fleksibilitet. Også til en del overordnet så må det være et regime, men det må være på et helt overordnet mål, og så må vi rett og slett gi handlingsrom for at utviklingen og prosessene skal foregå best mulig. Jeg synes det er veldig spennende, for man snakker om ikke sant, lean-strategi i næringslivet, mens når det gjelder store offentlige prosjekter og institusjoner, så er lean det motsatte av det man styrer mot, for man lager disse ekstremt på en måte, detaljerte, veldig lange budsjetter og prosjektplaner, og det er som du sier ganske lite handlingsrom, fordi det er så veldig detaljstyrt. I stedet for så burde man kanskje styre litt mer på basis av noen funksjonelle krav eller problemstillinger som man skal svare, og så tillate litt risikotagning underveis også. Ja, og det kan vi i hvert fall si innenfor offentlig sektor, så har jo Parat tatt imot medlem og denne her offentlige målsettingsstyringen. Vi ønsker nok at det skal være mer opp til de som er utdannet ledere som sitter og styrer de ulike etatene til å i samarbeid med de ansatte og sine representanter, altså de tillitsvalgte, til å finne de beste løsningene. Det er det veldig lite handlingsrom for i dag. Men sånn er jo det. Vi er politisk styrt, og mange av prosessene som skjer, særlig innenfor omstilling og fornyelse, er jo veldig politisk styrt. Og på den ene siden så er det greit, men på den andre siden så kan det være at man ikke får til det beste resultatet. Så det er en balansegang. Men det er ikke sånn at vi er helt imot målstyring. Vi synes absolutt at regjeringen og myndighetene må ha mål til virksomhetene sine på lik linje som styrer og den bedriftseiere har det til sine virksomheter i privat sektor. Det er viktig. Du, helt på slutten, Kristin, to spørsmål jeg pleier å spørre folk. Det ene er, hva er din beste overraskelse fra covid-krisen? Ja, kanskje min beste overraskelse er at jeg var utrolig imponert over hvordan så mange nordmenn tok det med fatning. Jeg ser hvor mange av våre tillitsvalgte og medlemmer som ble berørt. Både de som mistet jobben sin, måtte ut i permittering, de som ble sendt på hjemmekontor, og ikke minst de hos oss, både innenfor forsvar, apotek, politiet, måtte ut og stå og være helt oppe og ha fare for egen smitte. Om hvordan vi som nasjon allikevel tok dette positivt, og vi innrettet oss, særlig da i starten av det som myndighetene sa. Og igjen, det kommer litt med at vi har høy tillit her i Norge til myndigheter og de reguleringsregimene som vi har. Så det imponerte meg, men det imponerte meg også faktisk at hvor lett det var å begynne å leve livet sitt på nett. Alle møter, alle konferanser, alt foregikk på nett. Personlig vil jeg jo også si det at jeg hadde jo også videovin med venene mine på nett for at vi i hele tatt skulle føles at vi hadde litt mer enn bare en kort telefonsamtale. Så det også overrasket meg hvor lett i hvert fall jeg og mange andre omstilte oss til å leve livet vårt digitalt. På slutten, har du et slags livsmotto eller noe som du liker i hvert fall å minne deg selv på når det blir krevende tider?
Ja, jeg har to. Den ene har faktisk fulgt med meg fra jeg var ganske, ganske så ung. Jeg tror jeg fant det når jeg gikk på ungdomsskole. Og det er det at den som anser seg som ferdig utdannet, er ikke utdannet, men ferdig. Og det minner jeg meg på, sånn at det er aldri for sent det med å lære nytt. Det tror jeg er viktig, øke kompetansen sin. Og så har jeg et som minner meg på dette her med å balansere tiden sin. Og det er at sommerfugler teller ikke timer, men ja, jeg må se så jeg sier det riktig. Det er litt vanskelig. Sommerfugler teller ikke måneder, men øyeblikk, og likevel har de tid nok. Og det tenker jeg i hvert fall for meg som leder nå. De små øyeblikkene jeg har sammen med mine nære og kjære, de er kanskje ikke så ofte som før, men når jeg først har de, så benytter jeg hvert eneste sekund. Så jeg tror jeg slutter med det. Den nydelig. Den skal jeg ta med meg videre, og huske på den egentlig også litt oftere. Unn Kristin Olsen, som leder Parat, med sterk og veldig, hva skal jeg si, kjærlig hånd. Tusen takk for at du var med oss i Learn Teknologipolitikk, og hjelp oss å tenke litt lenger frem i det nye arbeidslivet. Jo, og tusen takk for at jeg fikk lov å være med. Det har vært kjempehyggelig.